kom dere hit for å ta tre poeng i dag? Det gjør vi jo alltid når du går ut og spiller fotballkamp, så ønsker du å gjøre det som du skal for å, det du kan for å vinne. Og det vi kunne gjøre for å vinne i dag var å prøve å stenge overgangsspillet til Glimt. Heller sørge for at de måtte komme rundt oss og komme til en del innlegg. Og den risikoen det med en så god hodespiller som Khalili inne der, men det var bedre for oss enn å få at de fikk tre mellom oss sentralt. Det fikk ikke de gjøre så ofte. De kom rundt og de fikk slått mye innlegg. Og vi både dyktige foran eget mål, vi heldige noen ganger. Og noen dager det sånn at du får skåringer til riktig tid, og da kan du faktisk vinne sånne fotballkamper 2-0. Glimt startet ganske bra med stort trekk, og dere hadde jo også en veldig god sjanse før dere skåret. Så skårer dere. Føler dere at dere får spille over på deres måte etter innere målet? Siste del av første omgang, så synes jeg det en relativt jevn fotballkamp. Glimt åpner, som du sier, veldig, veldig bra. De avslutter veldig bra rett før pausa. Men i en periode imellom der, så er det relativt jevnt. Jeg tror det relativt jevnt i sjanser også. Men i andre omgang så trykker Glimt voldsomt på oss, og da er det med nød og neppe at, at ikke det blir en flere ganger. Så synes du det er heldig dag som fremgjør det til poengene? Ja, vi er jo det. Altså, vi er heldige, at, vi kan gjerne si vi er heldige som tar med tre poeng, men vi er i hvert fall heldige at ikke Glimt skårer mål. Da er vi både heldige, og vi har en veldig dyktig keeper bak oss som som gjorde at dette var en av de dagene for Glimt der ball ikke ville inn. Det kunne sikkert oppleves sånn fra både ut på banen der og rundt på tribunen at dette var en av de dagene. Og for en gang selv i år så var det oss som stod i veien da. Ja, lykke til videre. Takk for det.